Har du startet? Du, hva ville du kalt bandet ditt hvis du skulle ha startet et band? Ja, da tror jeg ville ha kalt det Mortens Caravan Band. Oi, så flott da. Mm. Ja. Ja, nå har vi hatt en konkurranse gående. Og hva du ville ha kalt bandet ditt hvis du skulle startet et band? Og Hanne Mette, da har vi fått inn ganske mange som har tippet. Vi har over 400 stykker som har tippet og ja, funnet på et navn. Tenk på og, det, veldig bra oppslutning. Veldig bra. Og da har du satt opp noen... Ja, plukket noen litt fine bandnavn da. Ja. Ja. Ja, Zanzibar for eksempel, det var jo veldig fint. Det er veldig sommerlig. Masse setter. Ja. Ja. Dansegubberna har kommet inn. Yes, det er litt sånn svensk ut. Ja. Stig Helmers. Det er jo litt svensk. Swing the Night. Swing the Night. Myrsnipa Band. Yeah. Ja, masse som forslag. Lakenskrekk. Lakenskrekk. Og OK Hansons. Og blant disse da, så har vi jo funnet en sånn favoritt. Ja. Og vinneren er Lakenskrekk. Og er sendt inn av Lissi Merete. Gratulerer! Gratulerer. Og du... da vinner du to billetter på fredag på Elverum Caravan. Gratulerer! 6. og 7. mai.